I denne Jeg skal jeg snakke om hvordan du kan beregne din egen hjerterisiko. Alt du trenger, er en mobiltelefon og noen enkle undersøkelser hos fastlegen din. Spørsmålet er hvorfor skal du beregne hjerterisikoen? din? Vel, Det er jo fordi hvis den er tilstrekkelig høy, så må det jo iverksettes tiltak for å få ned risikoen. Og Hva som er tilstrekkelig høyt, det kommer jeg straks tilbake til. Hvis du går inn på nettsidene til Helsedirektoratet og søker på noe som heter NorRisk. To, så får du opp en kalkulator på din, på mobilen eller på PC-en. og Der kan du plotte inn den nødvendige informasjonen. slik at din risiko kan beregnes. Helt konkret, Det Norrisk 2-kalkulatoren gjør, det er at den gir deg en beregning av tiårs risiko for dødelig og ikke-dødelig hjerteinfarkt eller hjerneslag. For å vise hvordan denne kalkulatoren fungerer, så har jeg valgt en tenkt pasient. En mann som er 57 år gammel. Han røyker, og han er litt bekymret for hjertet. Og han oppsøker fastlegen sin for å få vurdert sin risiko. Og grunnen til at han gjør det nå som han er 57 år, det er at det var akkurat ved denne alderen at faren hans også fikk et hjerteinfarkt. Da tar vi frem kalkulatoren og så begynner vi å plotte inn. Han er en mann, så vi trykker på det. Han røyker dessverre, så han får poeng for det også. Eller det blir jo da negative poeng. Alderen hans, det var 57 år, så vi scroller ned og putter inn 57. Og hos fastlegen så får han målt blodtrykket sitt til å være 155 over 90. Og da kan vi plotte inn det øverste tallet her, 155. Det er det som vi kaller for det systoliske trykket. Skal vi se Sånn. Og kolesterolet, det blir hos fastlegen målt til 6,2. Totalkolesterolet, altså. Da putter vi inn det også. 6,2. Og så er det spørsmål om han har en eller førstegrads slektning med hjerteinfarkt før 60 år. Og det har han jo. Faren hans fikk hjerteinfarkt da han var 57 år, så da klikker vi på én der. Og så er det spørsmål om han har en legemiddelbehandlet hypertensjon, dvs. Si om han har høyt blodtrykk som er behandlet med medikamenter. Det har han ikke, men han har jo høyt blodtrykk, og det plottet vi jo inn tidligere i kalkulatoren. Og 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 så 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 er er det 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 det, det det. det? det også også spørsmål om han han har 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 lavt HDL-kolesterol. HDL-kolesterol, jo Jo, da det gode kolesterolet, og har man lite av det, så øker risiko risiko for Denne pasienten hadde hadde ikke det. Og da vi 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 inn all den informasjonen her, så får vi vite at at en risiko på 18%. Hva betyr det? Jo, det betyr at hvis vi hadde hatt 100 helt identiske menn som dette med disse risikofaktorene, og fulgte dem over en periode på ti år, så ville 18 av dem, altså 18 få et hjerteinfarkt eller hjerneslag. Så er spørsmålet hvordan skal man tolke denne risikoen og hva skal man gjøre med den. Før vi går videre så må vi se at det finnes noen tilleggsfaktorer også. Dersom denne mannen hadde vært av sørasiatisk etnisitet, f.eks. indisk, da må man gange denne risikoen på 18 med 1,5. Det betyr at risikoen hadde blitt 27 for en mann fra Sør-Asia. Det samme gjelder hvis pasienten har revmatisk artritt, altså leddgikt. Da øker også risikoen, og det gjør den også hvis man har abdominitt og også hvis du har psykososial belastning og stress i livet. Så er spørsmålet hva skal man gjøre med en pasient som har en tiårsrisiko på 18 Vel, Det avhenger av hvilken aldersgruppe pasienten er i. Og Hvis vi ser på denne tabellen her, så står det at hvis pasienten er mellom 45 og 54 år, så skal man reagere hvis risikoen er over 5 Hvis pasienten er er mellom 55 og 64 år. Da skal man reagere hvis risikoen er over 10 Vår pasient han faller jo i denne kategorien 55-64 til 64 år og har en risiko på 18 så her må vi sette i gang tiltak. De første tiltakene de vil være å legge om livsstilen. Slutte å røyke, være mer fysisk aktiv, prøve å gå ned i vekt, prøve å få ned kolesterolet gjennom et sunnere kosthold. Og Det skal man prøve på i tre til tolv måneder. Men hvis det ikke gir tilfredsstillende resultater, altså at risikoen kommer ned under 10 vel da må man igangsette medikamentelle tiltak. Og Det kan være å gi blodtrykksbehandling i form av medikamenter eller kolesterolsenkende medisiner. Slik beregner du din risiko for å få et hjerteinfarkt eller hjerneslag over de neste ti årene. Gå til fastlegen din, få målt blodtrykket, få målt kolesterolet, og plott inn informasjon i denne kalkulatoren her, så vet du kanskje hvordan du ligger an. Men uansett om du har forhøyet risiko for å få hjertesykdom eller ikke, så er det alltid lurt med forebyggende livsstil. Og én ting som hjelper, det er dette her.